27 strake kamper uten seier i fasiten for Sandefjord når de tar imot Hønefoss på eget gress. Da tar tørken slutt. Og så er det fra fri posisjon! Er det mål fra Malik Mane? Og så er det Lame da i det lengste! Det er veldig fortjent! Og det står 2-0 til Sandefjord! Erik André Lame! Hønefoss er på jakt etter godfølelsen foran kvalikkampen mot Ranheim. Da hjelper det nok at Kevin Bøgrø blir bortglemt foran mål 5 minutter ut i andre omgang. Og enkelt kan redusere. Men Sandefjord er i støtet. Fin ball gjennom til Lamøy, har med seg Mane også, de mutter seg alene der fremme nå. Lamøy, og det står 3! Lamøy står feilvendt, og så er det 4-1, og det er nok en gang Dimitriadis! Mane har med seg Dimitriadis inne foran mål, for det blir hat-trick på Dimitriadis. Nei da, det er Mane som gjør det selv! Malik Mane har noen sekunder på seg til å score sitt tredje. Gjør han det da? Det! Sandefjord ender med 2 seire i årets tippeliga, sin første og sin siste hjemmekamp.